Møbelsuksessen på Flisa Møbler fortsetter. Vi har et bredt utvalg av rimelige, flotte møbler til hjemmet ditt. Og om du ikke har anledning til å komme deg hit til oss, ikke nøl med å ringe. Vi bringer gjerne møbler hjem til deg. Og hva med supertilbudet som Tom gir på denne hjørnesofaen nå? Det er kun 9,995. Spar 6,000. Hos Flisa Møbler, vi har det.